Flere lokale og internasjonale profiler innen rallycross kom på besøk for å promotere motorsporten sin tirsdag under motoruken på Gullskogen senteret. Blant dem var VM og X Games-deltaker Andreas Bakkerud. Direkte fra USA, og med Gullskogen som stopp før neste VM-runde i Tyskland, gjester han kjøpesenteret for å fortelle interesserte publikummere mer om verdens raskest voksende motorsportgren. Dette her er da en supercar rallycross-bil. Nå skal jeg bare dekke over det merket her, for jeg har fabrikskontrakt med Ford. Men de er ganske like. Eneste likheten med denne Citroën her, og en vanlig Citroën, det er taket og venstre døren. Ellers er alt ombygd. Det er en 2 liters motor med turbo, 600 hester pluss minus, 950 newton. Det gjør 0-100 på 1,9 sekunder. Som er ganske heftig, og jeg har stor ære av å kjøre sånn lignende bil. Du kan gjøre alt med det du kan gjøre som Ken Block. Det er mye piruetter, mye blå røyk. Du kan kjøre smooth, du kan kjøre på grus, asfalt. Rallycross er jo en door-to-door racing sport, der vi kjører side om side. Gamle Martin Skanke-stilen. Nå kjører meg og Petter VM sammen, og ja, har en del harde fighter. Og det er det som gjør sporten. Excited, eller det er mye adrenalin i det, og det er det jeg elsker med. Hvordan er reglene når det gjelder dette her med kniving og platekontakt, for å kalle det? Hva er det som er lov, og hva er det som ikke er tillatt? Ja, det er små regler i rallycrossen. Man skal egentlig ikke ha så mye kontakt, men litt platekontakt er lov. Direkte avkjøring er ikke lov, da får du svart flagget bli utelukket. Inntatt 600 hester og 950 newton, så er det sekvensiell girkasse som gjør at du kan ha full gass når du girer. Bilen veier 1300 kilo med fører. Firehjulstrekk. Prisen på bilen ligger på 3,5 millioner, ferdig bygget. Og ja, det er mye penger. Og mye mer moro. I den gamle bilen til rallycross-veteran Morten Bermingrud har den lokale føreren Ole Christian Temte fått muligheten til å stille til start i VM-runden i Høljes i begynnelsen av juli. Her skal han få bryne seg på verdenseliten, der er blant Andreas Bakkerud og Petter Solberg. Ja gutter, hvem er det som går av med seieren i Høljes da? Jeg har et stalltip, så det er ikke meg. Hva er Andreas, hvorfor står for det? Får se hva det blir. Jeg fant jo her i 2013, så det må jeg si var en helt sinnssyk. Så har vi jo Petter Solberg med også. Kan det bli tre norske på pallen, eller? Hva sa du da? Petter. Nei, han blir tøft. Han har vært der mye trent, så jeg vet at han har noe bra på minuttprogrammet.